Altså, vi er jo som et gammelt ektepar, jeg og Marit. Vi er helt avhengige av hverandre. Det er jo ikke bra. Krem? Ja. Kanel? Du, se positivt på det. Dere lever sammen, men allikevel ikke sammen. Dere kan dele det dere har lyst til, men gå hver til dere når dere heller vil det. Dere har frihet, og i tillegg det beste av alt. Vennskapet. Egentlig er det jo genialt. Nei, det er jo akkurat det det ikke er. Det er helt håpløst. Altså, vi stenger for hverandre. Vi kan rett og slett ikke bo på samme sted. Først på siste verset. Hei, Marit. Hei. Kom og vær med i visegruppa vår. Nei, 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 nei. Jeg kan ikke synge sånn. Alle kan jo synge. Det er min filosofi. Ah. Vi bruker denne anledningen til å gjenreise visegruppa, skjønner du. Anledningen? Ja, konserten. Åja. Oi, vet du hva? Programmet er veldig fullt, altså. Ok, det foreligger et program. Ja. Og hva er det i programmet? Jeg har prøvd å lage et konsept da, for å få litt helhet i det, så jeg har på en måte tenkt at det er det store i det lille, at vi får verden hit til Ylvingen. Så jeg har booket et storband som skal spille Evergreens. Det passer perfekt det, Marit. Vet du at det bare noen år siden, så var vi 10 stykker i visegruppa våres. Kan du jo fint hadde passet, vi kunne få litt press. Jeg skulle bruke denne anledningen til å profilere Ylvingen på en litt profesjonell måte. For å få presse og turister hit, og da er med all respekt å melde, for jeg synes visesangen er veldig fint, altså. Men du, vi kan synge noe helt annet, vi kan synge Kari Bremnes vise, for eksempel. Nei, Ylvingen-sangen. Ja, visst, visst. Vi skal ta hverandre sang. Ja, men jeg kom egentlig bare for å høre om dere hadde noe lime. Lime? Nei, det er vi utsolgt for. Kom igjen, folkens. Siste verset. 3... Men av og til når tegna blir for tydelig, og dem som sitter med makta gjør meg skremt. Bra! Hva i helvete? Kan jeg ikke hjelpe dem? Hjelpe dem? Det er jo sinnssykt. Du om val? Val? Ja. Er det sånn etnisk og spennende, eller er det helt politisk ukorrekt? Nei, just bare kjør på. Veldig glad for at du sier det, for jeg har bestilt 60 kilo, sånn. Yes. Det var dritbillig. Du, hvis vi får overskudd av det her, så drar vi til Mykonos eller Paros eller noe sånt i sommeren, da. Ta med oss Iris og Robin, da. Til sommeren, ja. Ja, sånn som vi alltid har tenkt på, men aldri har fått gjort. Du, vi skal ikke ta så konstig litt i land på den konserten, da. Første omgang. Heis! Hei. Den her røster jeg. Plakatene. Oi, oi, oi. Nei, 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 nei. Hva gjør vi nå? Hvem er det? Har du ikke sjekket før du boket dem inn, eller? Hvem er det?
Det är den stora drömmen till Marit, vet du. Om det stora i det lilla, ikke sant? Vem i svarte? Ja, men de så ju 30 år yngre ut på nettet då. Se den karen. Hei, Roy. Hvor du har vært her? Nei, ikke så langt unna. Hva har du gjort? Ikke så mye. Kommer du for å bli, eller? Nå? Fortsatt liv i pensjonatet? Ja, liv og liv. Hvorfor kommer du egentlig? Jeg har fått kvote. Kongekrabbe. Oh. Jeg tror det var for å sette ungen. Hei, Karoline. Kanskje du kan ta den litt nå? Er det åpent, eller? Ja. Deilig å være litt borte. Alt er godt der borte. Typisk Roland. Bare kommer brasende. Han har sikkert suttet på en pub en annen plass og snakket med hjertet sitt. Funnet seg selv. For en patetisk selvopptatt. Litt for kjekk. Litt for kjekk. Jeg synes han har lagt seg ut. Synes du? Kvapsatt. Ja, når du sier det sånn. Hva gjør du nå? Ja, hva skal man gjøre? Det er litt av øyet, det her. Ja, men hvor er foreldrene dine da? Fatteren, han døde når jeg var liten, og mutteren, hun er ikke så interessert. Ja, men så de bare kastet deg ut? Jep. But tonight, I'm cleaning up my closet. One more time. I said I'm sorry, mama. I never meant to hurt you. Hyggelig å se deg også. Så skal de ha sånn tropical tema på røderen. Ja, og egen garderobe. Men du har sagt for at vi har rom her, da. Ja, ja. Det var de helt kategoriske på. Så skal de ha eggelikør. Eggelikør? Ja. Hei. Hei. Velkommen. Var det hyggelig hos Tommy? Ja, helt til Roy kom, så. Ja, men vet du hva? Det er synd på Tommy. Kjempesynd. Ja, tror du det er lett å vokse på barnehjem, eller? Barnehjem? Eller å bli kastet til de som liksom skal passe på deg, av de som skal være familien din. Han har byttet fosterforeldre 3 ganger, skjønner du det, eller? Stakkars Tommy. Du, han har jo faen meg fuck the world tatovert i panna, jo. Så? Hun minner meg litt for mye om... Om deg? Ja. Du, Kim. Det som skjedde på den der Bella Notte-middagen til Robin. Ja, det er bare... Det glemmer vi, det går bra da. Jeg har bare lyst til å si unnskyld. Det går bra. Natta. Natta da? Thank you.
Hei! Hei! Så det her du har tenkt å bo? Jeg vet ikke. Foreløpig. I gammelhuset til far din. Nå kan man skifte mening. Planer for dagen? Nei. Han skal ha mat om en time, så hver tredje time. Grøt med morsmelk. Ta den lyseblå boksen først, for den er fra i går. Og så må du huske å rape han over skuldra, sånn her. Når du skifter bleie, så skriker han nesten alltid, så bare gjør det raskt. Og bruk sinksalve, for han har vært litt sår. Hvor da? Kluta. Rød for rumpa, gul for ansiktet. Ullbåden lukker det ute. Skinnposen ligger i vogna. Og bruk det blå teppet foran. Han sover to ganger for dagen. Du kan godt prøve å legge han inne hvis du vil, men det er ikke sikkert han vil. Og da kan du bare vugge han lett frem og tilbake, sånn som det her. Ok? Fint. Ja, og prøv å gi han litt most gulrot midt på dagen. Jeg kommer etter jobb. Hei, Marit. Hei. Tenk litt på det her konseptet ditt. Det høres egentlig veldig bra ut. Ja, så hyggelig. Absolutt. Det store i det lille. Kanon. Men tenk på en annen ting. Kan man hyre inn flere band? Og liksom lage en festival som går over flere dager. Ta litt tid. Så at også lokale krefter kan være med og bidra. Det er litt sent for det nå, Brunner. Men hvis det blir en suksess i år, så kan vi ha en større festival til neste år. Jeg tror på det her, Marit. Dette kommer til å bli en tradisjon. Jeg har ikke bestilt så mye. Nei, nei, de fire der, de er dine. Resten her, det er Marit sitt. Har du bestilt direkte fra bryggeriet? Ja. Ja vel. Det er jo noe nytt. Det var ikke meningen å gå bak ryggen din, Brunner, men jeg må jo tjene litt penger på det her, da. Hallo? Se hva som kommer med mamma. Hei! Har du hatt det fint hos Andre Olan? Han er en stor svømmer. Vi var en tur ute, og så søv han to timer. Ja, skrek han? Nei. Jeg prøvde å vogge han sånn som du sa, men det var ikke snakk om. Så jeg la han i stolen, og så vogget han sånn frem og tilbake. Sønn opp et blokk. Han spiste gulrotmos. Som en hest. Eller som en pony. Som en bitteliten pony. Jeg har aldri fått han til å spise gulrotmos. Så du bare tok det med sånn at han ikke skulle... Så kommer han og bare smekk, smekk, smekk. Du, men er ikke det fint da, Caroline? Hva da? At han er flink med Oddvar? Jo, kanskje. Skulle du ha noe, eller? Det er jo ikke alle som er interessert i å gå på jazzkonsert. Ja, vi geistlige må jo også prøve å følge med i tida. Ikke sant? Hva er det dere driver med? Dette er jo helt på trynet. Nå må du slutte å tøve. Nå må du slutte å mase. Hva synes du, Brunner? Se her. Nattbåt. Gå bra. Han må sko seg som han kan. Men poenget er jo at det ikke skal komme seg hjem. Vi skal jo tjene penger på overnatting her. Når man reder, så ligger man. Ja, men dette her er jo bare tull! Poenget var jo at vi skulle gjøre det her sammen!
Ja, jeg hører at du sier det. Ok, jeg har et konsept der. Jeg har til og med lagd en installasjon hvor man kan lese Ylvingen når man kjører over ham med fly. På min eiendom. Uten å spørre. Ok, for det første, det er ingen som eier denne festen. Det her er en fest for hele øya. Hvis det blir en suksess, så håper vi at det kan bli en årlig tradisjon, sånn at vi kanskje kan gjøre øya vår litt mer kjent der ute. Men vi kan ikke ha det sånn at det ser ut som et julemarked. Jeg mener, vi må tenke litt mer helhet. Vi har litt mer respekt for grunntanken, liksom. Det er jo ikke spesielt respektfullt å tråkke med masse staur på annen manns dyrka mark. Nei. Dere kunne jo ha spurt først, sant? Ja. Hallo, hør her, Marit. Du. Altså, for det første, det er du som har bestemt orkester. Ja, ja, dessverre hadde jeg nær sagt. Og det er du som ordner med innkvartering. Ja, det er jo et konsept. Det er jo en pakkeløsning med internasjonal musikk, med middag og med overnatting. Ja, og bespisninga, det skjer også på ditt... På pensjonatet, selvfølgelig. Og du står også for barn. Ja. Og likevel så påstår du at dette er en festival som vi skal lage sammen. Hadde ikke vært mer naturlig å lagt hele arrangementet opp til samfunnshuset, for eksempel? På øyas hjerte, hæ? Ja, men fader da! Ja, jeg burde ha kjøpt øl og brus av deg, Brynjar! Det var dumt av meg, og jeg burde sikkert ha spurt deg, Halle, om lov til å bruke jordet ditt, og det er sikkert veldig mye jeg burde ha gjort annerledes, men det var... Det var ingen av dere som trodde på det her i utgangspunktet. Jeg snakket om at vi kunne dra folk hit, men nå har liksom alle plutselig bare fått sine egne gode ideer. Men vi har ikke fått noen informasjon om konseptet! Du, Iris, gidder å ta telefonen? Nå er det faktisk sånn at det er jeg som har det økonomiske ansvaret for dette arrangementet her. Da syns jeg at jeg har en viss rett til å bestemme. Ren økonomi. Men herregud, det er jo så lite støtte for at jeg blir jo helt koko! Mamma, det er til deg. Du, ikke nå, Iris! Ja, men det er viktig. Men han snakker masse med henne om dette her, Anne. Britta snakker. Marit? Yes, we do have a garderobe. And eggnog, yes. No tropical theme, that's a little bit difficult. Okay, but I can't just climb up a palm tree and grab some coconuts for you just so that you can satisfy yourself backstage. Okay, but you know, then I think we should just drop the whole thing. Yes. Okay. To me? Well, then I will have you... I will arrest you for false marketing. Yes, okay, drit og dra til deg og... Hva er det som skjer da? Herregud, for en gjeng med tullinger som bor på denne øya. Ja vel. Han pappa begynner å bli gammel. Og det er jo ikke så rart. Han har jo rykket opp en generasjon. Ellers er det jeg som... Han er så liten. Skjønner du? Karoline, vi må snakke sammen. Hvor skal du ha barnerom? Ja, skal du ha ungen? Karoline, kanskje det er en god idé at vi setter oss ned og snakker litt ihop? Ja, snakk i vei. Puss opp badet, lag et koselig gutterom på loftet. Og gjør noe med trekken så han ikke blir forkjølet, så får nok han Oddvar det kjempefint når han er hos deg. Du, Kim. Så... Har du lyst til å dra herfra? Vær ærlig. Skal jeg være helt ærlig? Jeg vil at du skal vite at... Jeg skjønner det hvis du vil dra. Og hvis du drar, så drar jeg. Jeg blir med deg. Fordi vi hører sammen. Hvor skal dere?
Skal du dra? Vil du det? Nei. Nei, jeg skal ikke dra. Jeg skal ikke dra noe sted. Jeg skal ikke dra noe sted. Okay. Greit. Hei. Du vet hva, eller? Nei. Advokaten til det der bandet ringte, de ville ha fullt honorar uansett, hvis ikke så går det til sak. Da er jeg konkurs, da mister vi alt. Yes. Hva gjør jeg da? Skal jeg la den der visegruppa til Brynjar være hovedattraksjon? Da skal du synge den der kjærlighetsvisa til det blå i trynet. Du, Marit, ikke grav deg helt ned nå. Jeg har kanskje noen tjenester jeg kan få cashe inn. Er det sant? Ja. Hals! Han holdt han Siversen på Ylvingen. Da vel steik! Ja, folkens. Det blir ikke akkurat det her han Halvdan Sivertsen er vant med. Han takler det nok. Halvdan Sivertsen. Ikke sant? Men kanskje med litt overflatebehandling, Marit. At vi får pynta litt og kanskje tørka litt støv, så... Dette er det bare å skaffe alt som kan krype og gå av folk som kan hjelpe oss. Vi må ha tak i halve traktoren hans, og så må vi få tak i noen som kan hjelpe oss å shine og rydde hele kåken her. Vi må lage et backstage-rom til Halvdan i hjørnet der. Bar kan vi lage der. Jeg har masse stash på personatet som jeg kan få opp. Er du sikker på det her, Marit? Nei, men vi må jo prøve. Sammen. Sammen. Veldig, veldig, veldig bra jobba alle sammen. Da tror jeg at vi skal klare å gjøre resten i morgen. Ja, folkens. Vi har i dag vist at når krefter forenes, så kan vi få til alt. Så lenge vi står sammen, så lenge vi har et felles konsept, så er ingenting umulig. For nå, folkens, nå er lyset og sola og varmen tilbake til oss. Så gå hjem og sov godt. For i morgen, ja, så er det en stor dag for øya vårt. Hei. Hei. Jeg bare lurte på om... Jeg tenkte... Kom inn, da. Bli med inn. Ok. Det er ingenting jeg heller vil enn å velge en gang til.
finne drømmen igjen et helt annet sted. Kim? Er det du som har skrivet det her? Ja. Det er kjempefint. Ja, det er til deg og Marit. Å? Fra meg da, liksom. Men det mangler en melodi. Cola? Nei, nei, Solo. Du skyller med vann, og så tørker du. Det går bra. Den perverse lille jævel! Du er så sykt petimeter, du! Hva? Og så er du sur. Uansett hva jeg gjør, så er det gærent. Det koster 160 000 kroner. Jeg har tatt deg inn i huset her. Du har ledd på min lønn. Bodde under mitt tak. Under en forutsetning at du ikke skulle arrestere anlegget mitt. Det er ikke ditt hus. Det er Rakel sitt. Morra di! Det er det hun er. Kom deg ut. Du la Rakel herse med deg, du. Det er mulig det er sånn forhold man får til damer når man har bodd 50 år sammen med mora si. Kom deg ut! Du, slapp av! Nei! Slapp av! Stippe faen! Du, jeg gir meg ikke faen ikke bo sammen som psyko som meg! Hei, Tommy. Hvor skal du hen? Hvor skal du hen? Det har ikke du noe med. Hvor? Hallo, hvor skal du? Jeg vet ikke! Bort! Ok, fra den psyko jeg har. Du skulle være med! Nei, men jeg vil av. Kan du stoppe båten? Takk. Ok, kan du si hva som har skjedd? Så gitt. Nei, Kim, du er her, va? Det er overraskende. Velkommen. Tusen takk. Marit. Hyggelig, Halvdan. Ja, det vet jeg. Brynjar. Hyggelig, Halvdan. Ja, ja, hyggelig. Ja. Der har vi gitaren, ja. Ja, da er det bare å følge på. Ja, supert. Det er ikke akkurat noe konserthus, men det var det beste vi fikk til, da. Du, det er jo kjempefint. Ja. Rett og slett. Du, hei. Hadde det kanskje vært mulig om du kunne skrive en autograf? Ja, det kan jeg få det. Klart det. Vi skriver, da skriver vi til. Britt. Britt, ja. Sånn. Vær så god. Kort litt. Ok. Her, ja. Det er dekning. Her er det dekning, men ikke på Ylvingen. Telenor, ass. Jeg ringer Roy, jeg. Nei, du. Drit i det. Gidder ikke å bli redd av fuckings Roy, ass. Skjerp, da.
Nei, du, jeg mener det. Ja, hvem vil du bli redd av da? Superman? Ja, heller det. Det er så fjern, ass. Du. Nei, nei! Terje, ikke. Står og prøver på litt lyd. Skulle tro Iris ville vært her nå? Ja, Tommy er ikke her heller, men jeg tror jeg skal holde meg langt unna, i hvert fall. Jeg er så utrolig idiot som ble med deg ut hit. Hadde, hva skulle du egentlig? Faen, må du mase deg? Du, jeg har jo skjønt greia, da. Hva da? Tror du jeg tror på alle de historiene med de fosterforeldrene som sendte deg ikke fordi de var slemme? Eller at du sluttet på skolen fordi læreren var dum? Jeg driter hva du tror, jeg. Men du stikker jo bare av hele tiden. Med en gang det var vanskelig. Sier du som har levd et beskyttet lite gulleliv sammen med mora di på en øy fullt av bønder hvor det ikke skjer en dritt? Du burde begynne å deale med livet ditt, du. Ikke bare stikke av fra det. Hva gjør du for noe? Har du lighter? Kim, kom fra samfunnshuset. Det er faen ikke mer enn 13 stykker som har betalt. Nei, faen. Og så kommer Roy da med 6-7 stykker. Det er jo helt katastrofisk. Ja, men har det kommet noen flere, eller? Nei. Vent. Er det Roy? Nei. Se der! Og se der! Og der! Og der! Det kommer folk! Hallo! Hei! Hei! De ser oss ikke, jo. Ja. Men når de kommer tilbake i natt, da setter vi fyr på hele huset. Da må de se oss. Ser du oss ikke da, så er løpet kjørt, da. Fryktelig bekymret. Og... Ja, Iris er jo ikke her hun heller. Og... Fy, vil du ikke gå glipp av dette her sånn? Nei. Ja, han... Tommy tok jolla i dag morges og... dro av gårde. Jeg har ikke fortalt det til Orakel. Så... Ja, dro han ut alene, eller? Jeg vet ikke. Ja, men... Ja, det er jo mulig at det var jeg til i den... Altså, Roy, noen ganger... så... Har du nøkkelen på deg til din båt, eller? Ja. Kom igjen, da! Og kommer tårene, la dem renn, til du ser lys og land igjen. Hjelp meg nå! Hver gang vi møtes, har vi det bra. Vi er Det må være de. Ja, for faen. Tommy! Du, det kommer en båt! Se der, det kommer en båt! Det var det jeg sa! Ja! Det kommer en båt!
Du, vi var så kalde, og vi skulle gjøre som om vi tenkte på hele huset. Det går bra. Faen, er det deg? Du snøyt meg for en Halvdan Sivertsen-konsert. Sorry. Jeg vet ikke. Er du sikker på det her? Ja. Jeg må jo slokke bålen, så ikke huset brenner ned, ikke sant? Bare dra dere, så får dere med dere slutten av konserten og sånn. Det går helt fint. Jeg har sett Halvdan 100 ganger før, altså. Ok. Vi ses! Hverdagslivet venter, og fuglene tar til vett og flyg mot sør. Og vi får slit med regninger og renta, og meningen forsvinner i det vi gjør. Men vi må over mange liten avgrunn, ofte på ei falleferdig bru. Ingen er så. Hør dere på havet! Hei, Tommy! Ja. Du skulle ikke... Du som er på tur, hæ? Roy! Ja, Roy, kom. Her kommer han. Du, Roy, det er noe slik, altså. Hvor har du vært den, hæ? Nei, det er ikke noe å snakke om. Publikum, da vil vi gjerne takke han Halvdan for en fantastisk konsert. Så, der var du, Halvdan. Nå er det sånn at vi har en liten, vi er ikke helt ferdig enda, vi har en liten overraskelse til. Det er et lokalt innslag til. Det er en nydelig lite godnattvise. Ta nå og gi en skikkelig applaus til ho Caroline Ylving. Dette er en sang som han Kim og jeg har skrevet. Hvor du, Kim? Han kommer snart. Ok. Denne sangen er spesielt tilegnet deg, Marit. For alt som du har fått i stand her. Og alle andre praktfulle mennesker på Ylvingen. Det er ingenting jeg heller vil enn å velge en gang til. Finne drømmen igjen et helt annet sted. Og følelsen vil ikke slippe tak. Det er vel ei mening bak. En lengsel så stor, la oss dra. Jeg ser mot en himmel. Du vet hva jeg venter på. Lover du, lover jeg, tror på deg. Så drar vi av sted. Det føles litt rart å si. Jeg vil bare du skal bli. Lover du, lover jeg, tror på meg. Jeg vil ha deg med. Åpent og stille hav. Tenk å være helt fri og tørre å si, se, nå drar jeg. Na na na.
ha deg med. Pensionat, og Kim er ikke der. Var han ikke på pensionatet? Ok. Ta båten. Skulle han være i egen grunn? Ja, være i din båt? Ja, skulle du... Det er ikke å diskutere, egentlig, er det vel? Han skulle ta båten inn. Herregud. Ja, vi må sjekke om båten. Ja, ok. Ja. Let's have fun!